Flere og flere tar i bruk video i sin digitale kommunikasjon. Videoproduksjon kan være en både kostbar og tidkrevende affære, men har du litt basiskunnskap, kan du enkelt lage dine egne små reportasjer og intervjuer godt nok. Og det kun ved hjelp av mobilen og en liten ekstra mikrofon. I dag har vi intervjuet HR- og kommunikasjonsdirektøren i Entra, Tom Bratli. Han forteller hvordan Entra bruker video i sin kommunikasjon.